Her har vi några bibler. Her har vi 4. King James. Piver henne Luther. Vi så innan henne Kong Christian satte. Og så føreska King James. Føreska King James Nya Testamentet. Her annars den heila Bibelen. Gamla Testamentet her. Og Nya her. Til den endelige rattlesingen som nu er ferdig til prentingar. Så har vi disse klottene her. Dahl og Victor. Ja. Som ikke kunne brukes til en hundans lort. Tøytar har ikke tøyt rett av Bibelen. Hette er rett av Bibelen. Hette er Jesu Kristi Bibel, Jesu Kristi Nya Testamentet. The New Testament of our Lord and Savior, Jesus Christ, hans Nya Testamentet. Das Neue Testament unseres Herrn und Heilandes til frelsere, Jesu Christi, verdeutscht von Dr. Martin Luther. Vår Herres og frelsers Jesu Kristi Nye Testament. Ved kong Fredrik den sjettes kristelige omsorg. Ja, men han var ikke han som fikk han tøyta at det var kong Kristian satte. Og så føreska King James, het Nya Testamentet, vår Herre og frelsere, Jesu Kristus. Ja. Hvis vi nå ble på Matteus 8, 25, så stender her, behold, a virgin shall be with child. A virgin. Tar du? Kvært man kong Kristian satte seg, Matteus 8, 25. Nei, 21. Nei, jeg sier, det var 23, sier jeg. Se en jomfru skal blive fruktsamlig. En jomfru. Ja, jomfru. Vi vet ikke, du vet hva en jomfru er. En kona som omgang det ved mannen. Det var kvært Maria vær. Så i en jomfru. Jomfru. Hva sier jeg så hins kloddene her? Jeg sier tar kloddar, jeg sier tar bibler, du er ikke til en hundans lort. Og det er ikke utan grunn til å si det. Jeg har ikke funnet på å ha sagt det hvis det ikke var sannhet. Jeg har ikke funnet på å ha sagt det hvis det ikke var sannhet. Så i modgen skal være ved baden. Modg. Fær ut av språten.f-vokale og slå opp modg. Hva er en modg? Til en ung, utgift kvinna. Det samme sier Dahl, Victor, Lars Endo Victor, han sier, modgen skal være ved baden. Skræpa. At det skræpa. Altså, det var god at det skræpa. Så er det Matteus 9:13. Matteus 9:13. Her er det enden av versen. For I am not come to call the righteous, but sinners to repentance. Sinners to repentance. Hva man til døms Luther sier her? Matteus 9. Og ja, nå ringte Gerrit her. Ich bin kommen, die Sünder
zu Böse zu rufen und nicht die Frommen. Kommen, syndarar til omvendingar a kalla, og ikkje hinnar fraumo. Sier akkurat det samme, bare vi øren og åren, men her manglar han ikke. Til omvendingar a kalla. Hva sier så klottan her? Ja, tar klottar, du tar visst ikke hvor Bibel er Bibelen, tar for etter på en forkjærste handritten, og tyr det klottar. Ty ikkje komin a kalla rattvus, men syndarar. Til omvendingar manglar. Ty at ikkje komin a kalla rattvusar, men syndarar. Til omvendingar manglar. Hva sier så det gamla danska? Tan gamla valsignaja danska. Hon sier, vers 13, til jeg ikke kommen at kalde rettferdige, men syndere til omvendelse. Til omvendelse. Markus 12:21. Enden av versen. And come, take up the cross and follow me. Markus 12:21. And come, take up the cross and follow me. Og i sin gamle bøytlen, her det således at du skal tekka opp krossen og fylgja Jesu. Først King James. Og kom, tek opp krossen og fylg mer. Luther, Lukas 12:21. Hver vi? Ja. Kom, folke mir nach, kom, fylg mer etter, und nimm du das Kreuz auf dich. Kom, fylg mer etter, og tek krossen av det. Så han tek det samme vi. Kom, fylg mer etter, og tek krossen av det. Ja, det rett. Den gamla danska. Gamla danska. Og kom, Markus 12:21. Og kom, tag korset, og følg meg. Kom, tag korset, og følg meg. En gamle døven kostet det nekka fylgja Jesu. Hette den rett av Bibelen. Nå kommer vi over til Satans perversjon av Bibelene. Markus 12:21. Her stendur. Og kom så og fylg mer. Her stendur ikkje og kom, tek opp krossen og fylg mer. Her stendur bare kom så og fylg mer. Ja, jeg tek han godt. Det stått litt. Hittje etter der fylgje vi til gjerst. Her var et stått litt eventyr i 3,5 år. Døyligt. Jeg vil komme vi. Nei, tek opp krossen. Viktors perversjon av Guds ordet. Kom så og fylg mer. 12:21. Kom så og fylg mer. Hesa bøyplenar jo ikkje Guds ord. Hesar 4 jo Guds ord. Hette Nya testamentet. Gamla testamentet, det ligger her. Det ligger her, til færre prentingar. Det er han der tjukka mappan under her. Vi 1123 søyum. Gjør så vel. Johannes 2, vers 20. And saith unto him, Every man at the beginning doth set forth good wine, and when men have well drunk,
than that which is worse, but thou hast kept the good wine until now. When men have well drunk. Her stendur ikke when men are well drunk. Her stendur ikke are drunk. Her stendur have drunk. Ta merkje drunk drukje og ikke drukner. Hatta merkje ta i menn hava vel drukje. Det vil sige drukje vel og virlige, drukje seg autistar, drukje nok. When men have well drunk. Legg merkje, det stendur ikke when men are well drunk. Stendur ikke at vi drukner. Ubrytlapen kanna. Johannes 2, 20 i føreske King James. Og sier vi han, hver og med å byrja vi sette fram godt vin, og ta i menn heva vel drutje, ta det som verre, men to hever gømt ta gaua vin i inntil nu. Ta i menn heva vel drutje. Ta ikkje drukner. Jesus gav ikkje fotlom fölkje møyr av fermentera av vin i a drekka, så te kunne drekka seg etande skuit. Ta gjør det han ikkje. Det kan si her som var en lorst enden her. Det skal si lorst enden dal fyrst. Johannes 2:20. Her stendur, det sørst du vel. Og ta i tøyr vorne drukner hit rinkara. Så i dalsa bøybel her gjør det Jesus druknum falskje møyr av fermentera av vin jeg drekka så tekundu dette av. Så skjønte alltid er godløsningarna spotta. Tar heva nekka spotta. Og tar som har givet dem nekka spotta til Dal og Viktor. Johannes 2:20. Hver med over setur fyrst til gaua vini fram og tøyr vorner drukner. Han nekka satans piss, skal vi sija, Dal og Viktor. Satans piss. Bøkstavliga. Satanist piss uppur helvete. Hette Guds ord. Det gjør vi dere skilja. And when men have well drunk. Spurningen kunne være, have you well drunk? Har du drukket vel? Have well drunk. Sjalt med til 400 år gammalt mål, så det sånn at vi som målen her, at det sier akkurat det som det møgnar, og det møgnar akkurat det som det sier. Her er ikke det kan få det av. Og til det samme her, ta i menn hava vel drukket. Sagt du, jeg kunne lagt at drukket, ta i menn hava drukket vel vilja, så hadde vi snakka, men jeg har slett ikke gjørst det en gang, jeg har tøyt årene, ta i menn hava vel drukket. Hvordan skiljer du det? Kan du skilja det som at nå det blir en fotler? Ja, så legger du nekka inn i Guds ord til ikke det som stendur. Det som stendur her at det var drukket vel. Her stendur ikke ta i menn vel drukner. Her stendur ta i menn hava vel drukket. Akkurat som det gjør her. When men have well drunk. Det er mest det som det sier det som det møgnar, og møgnar det som det sier. Så sier Guds ord, alt annet piss uppur helvete, gjør så vel. Johannes 4, vers 42. Sånn helten. And know that this is indeed the Christ, the Savior of the world. And know that this is indeed the Christ, the Savior of the world. Luther. Nu skudger jeg det her point. Wir haben selber gehört und erkannt, dass dieser ist wahrlich Christus, der Weltheiland, og erkjent, eller sanne, at hesen sannelig Kristus, heimsins frelsare. Kristus, heimsins frelsare. Du å lese? Du betre av jeg lært å lese. Kong Kristian satte fra 1632.
til vi have selv hørt og vite at denne sannelig den verdens frelser, den Kristus. Så du Kristus vi her, og heimsens frelsere Kristus. Kristus, heimsens frelsere, eller heimsens frelsere Kristus. Han hevda vi, selv om man bøyde det her, så det vi. Og hva sier så førska King James? Hun sier akkurat det samme som enska. Og vite at hesen verilige Kristus, frelsar i heimsins. Og vite at hesen verilige Kristus, frelsar i heimsins. And know that this is indeed the Christ, the Savior of the world. Det sier akkurat det samme. Hva sier så hese her Satans pissen jeg tar en bøyblen her i vire? Men nu tåler det slett ikke lurt etter meg. Det halda meg være rævelig. Jeg ikke rævelig. Jeg kan ikke ta så arvesen til at jeg elsker Guds ord, og det gjør det slett ikke. Og vi vet at hesen av sonnen frelsar i heimsins, hver ble Kristus av? Jesus ikke Kristus? Hvor andi det som nokta for Jesus Kristus? Andi Antikrist. Les 1. Johannes brev 4. Ja. Så det Johannes 4, 42 og i Hesun Satans pissen her. Eller ikke hva det sier. Nå sier det svart på kvitt. Og nu vita vi at hesen sannelig frelsar i heimsins, hver ble Kristus av? Tar av nokta av Jesus Kristus. Det Antikristus bøyblir. Hette Guds bøybel. Hette Guds bøybel. Og hendan her, ligger her. Som nu ferdig prentingar. Hette Guds bøybel. Hette Fænans bøybel. Som det slev iver. Men jo. Filippe brevet 4:13 til å se et kjent vers. Enska King James. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Hvor styrker det? Kristus. Kristus styrker meg. At det personligt. Ja. Så det Filippe brevet 4:13 og i Luther. Ich vermag alles durch den, der mich mächtig macht, Christus. Wer macht dich mächtig, Luther? Christus. Filippe brev 4:13 og i Kong Christian. Jeg formåer alt i Kristo, som gjør meg sterk. Kristo. Hvem gjør deg sterk, Kong Christian, den sette? Kristo. Føreska King James. Jeg megne gjøre atlar loter gjøknum Krist, som gjør meg sterskan. Hvor gjør det sterskan? Kristus. Så det hese helvetes pissen jeg tar en bøyblen her i vire. Pisset jeg dal først. Jeg har ikke alt i hånden som gjør meg sterskan. Hvor gjør det sterskan dal? Han. Hvor han? Ja, det kan du finne det av sjálfur. Det kan for han skulle være Lucifer, eller bispor, eller fænen sjálfur. Lars og Victor. Alt i mentor i hånden som gjør meg sterskan. Hvor gjør det sterskan, Victor? Han. Hvor han? Ja, Victor. Eller Lucifer. Eller Bahai Ulla. Ja, ta må være god, vi skriver han vid stauron. Ja, det god, eller det Kristus, eller det han, eller det Lucifer, eller hvor det? Ja, ta måste bare sjål finne det av. Her ikke skilløy. Og i hånden,
vi stauren ha, ta sier hver kjøttlanda. Her har han funnet på en regel at ta han skriver honom vid stauren, så det god. Det er jo ikke rett. Det er noe enda tog tvattel. Enda tog tvattel. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Jeg megner gjøre allar luter jøgnum Krist, som gjør meg sterskan. Bubblup. 4 Timotheus 3:16. Sterskasta vers i Bibelen, som prekvar Jesu Kristi guddømleika, 4 Timotheus 3:16. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. God was manifest in the flesh. Nå, God kom i kjøttet, ikke Jesus kom i kjøttet. Jo, ta Jesus kom, ta var det God som kom. Ta Jesus God. Jesus ikke fægeren, men han God sonur. God sonurin. 4 Timotheus 3:16 først King James. Og utan omstrøying, Mikkel løgndardomur godelig løygans. God vær given til kjennar og i kjøtenum. God. Vær given til kjennar i kjøtenum. 4 Timotheus 3:16 og i Luther. Und kündlich groß ist das gottslige Geheimnis. Gott ist offenbaret im Fleisch. God uppenbaret av kjøtene. Han skal være god, uppenbaret av kjøtene, han hadde rett, god. Nå det 4 Timotheus 3:16 i gamle dansko. Og den motsigelse står den godfruktighetshemmelighet. God åpenbaret i kjøtt. God åpenbaret i kjøtt. Altså, hvordan blinde kan man være? Og hvordan Guds års fudgjendalier kan man være? Jeg brøyde hatta. Færa borste fra hæsson. Hvordan borte kan man være? Jo, det kan du vise der. Til hæsson bøyer som tid halte hava givet til bøyplina. Det hava der slett ikke. 4 Timotheus 3:16 tja. Guds bottaren om dal. Og eivida løgndardom og Guds øttans mikil. Han som var oppenbæra av i holde, var rett ved stjørg i anta. Hver så han? Og ja, men til Jesus. Hva sier dette verset om Jesus? Det sier bare han. Han som kom, han som var oppenbæra av i holde. I øysene oppenbæra av i holde, det du øysene. At det sier ikke om Jesus, at det stjeler hans goddomlega borstor. Til helvetes fyrir lorsken. Bøstavlig. Og til ikke en gang kan bruke ljota munn, til å være godeligere, sier så. 4 Timotheus 3:16 i hesen helvetes pissum av Viktor, bøstavlig. Og som øyn og kvør må sanna, største løgndarmal godsøttans. Han som var oppenbæra av i holde. Ja, men vi skriver han ved stauron. Kom i ut av meg vår. Til helvetes vi hesen lorsken. Til helvetes vi hesen lorsken. Hette Guds bøybel. Det gjør vi der skilja. Og jeg gjør vi der fralse til halde om meg hva du vilt, ta fløyte, ja. Du skal bare vite hvor bøybel er bøybelen. Gjør så vel, din klotte. 4 Peter 2:2. Og i hesen bøybelen her blir man frelstor, og så vekser man av Guds år atana. I hesen bøybelen skal man stunde etter Guds ausvikne mjölk, årsins, for man kan veksa til frelso. Veksa til frelso. Vårt hva det er? Katolisisma. Sakramentalisma. Det er til at man helder til at man skal genga etter en av sin vei,
og så til endan så blir man frelstur. Man skal i jøkken sakramentet, man skal døypast, konfirmerast, få pressens hånd og hadde, og få en rodda vaffel og en kjatt, og pressens hånd, og jotta sånne synder for prester. Bullshit. Her blir du frelstur, og så etter du Guds ord dagliga, og du vekser, at han at du har blivit frelstur. Det skal vi se der. 4 Peterbrev 2:2. Hver er det nå i 4 Peterbrev? Jeg glemte å bli igjen oppe. Jeg sier bullshit, Janne. Det skal du tenke bokstavlig, at det er bullshit. Det er det altså. 4 Peterbrev 2:2. As newborn babes, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. Som nyfødd bønn, eins og nyfødd pinkebønn, babe, den til pinkebønn, trai hina falsle som mjölk årsins, at tid med å vaksa herav. Så vi er nyfødd bønn, hvordan ta? Jo, akkurat har vi er endurfødd, om vi tror det trusjoar, er du akkurat flest ut at du er trusjoar, så er du nyfødt baden, det heter andligt. Du er akkurat blivit Guds baden. Du er omgang til å være Guds baden, for du er frelstur. Ikke nær namen til gjeldur. Så skal du tro inn av falsløse mjölk årsins, til henda bøkken her. Det er henne du skal lese. Skudje hinna som fænan sjálvan. Er tid med å vaksa herav, så vekser du at du er blivit frelstur. Den gamla danska. Altså, nu viser jeg til svart opp av kvult av føreska King James, hun er rødt. Hun stender ikke bare av King James-bibelen, hun stender også av 2 minutter. Og hikker som nyfødte bøten efter den åndelige og forfalskede melk, at I kunne vokse ved den, til skildret her, for til skulle kunne vekse av henne, eller vi henne. Nyfødt bøten skulle tro at Guds andlige fastløse mjölk, at det kunne vokse av henne. Pura rett. Jeg tror ikke å lese Luther, han sier det rett, men han så rævlig ringte å lese det verset av tyskun. Så var det her, det er så klart han sier her. Og stunde ans og nyfødt bøten etter inn i andlige og ausvikne mjölk, fyrir at de kunne vakse av henne til frelso. Hva skal dette sier? Du skal være badnadoktor, og så skal du komme i kyrkjo kvann sondag at lort etter en avflestum preste, og lort etter en avflestum drankara, bersindio manne, lesa lestur fyrir der, sondag, og så blir hun etter gammal, og du er ikke frelstur, og du fer til helvete. Det er hva du fart på jord hesten lorsten her. 4 Peterbrev 2:2, i hesten lorsten her. Det halte hetta lorst i betre, det er det ikke. Og et løyde vet, og en tonn, men det dår ikke. Trai og en så nøyfødde bøten, etter inn i avblanda og mjölk årsins, fyrir at hitt av henne kunne vaksa til frelso. Ongen vekser til frelso. Jeg vaks ikke til frelso. Jeg ble kattlaver, og en evangelisk møte, til å møte Jesus som min personlige frelsere, ta ble vi frelstur. Jeg var ikke nær namen frelstur. 2-3 måneder åren ta jeg gikk til prest. Vi 3 viker, etter var det 6 viker, lærte solmar, lærte katekismus, ditten og datten, for til alt der prestens hånd og høtte, jeg var stadigvæk av frelstur. Jeg var ikke frelstur for en blå frelstur. 26. januar 1906, kvart til 90, ut i Sjøna som Runavik, ta ble frelstur. Og så har vi vakset av Guds åre. Og synder av hesare, og synder. Men eksploderer av hesare. Hette er Guds år. Hette er rett av Guds åre. Det gjør vi til å skilja. Så bort frem nå, gjør så vel. Så til å spotta som du vil, ja.
Men jeg vet hva de har vi å gjøre. Jeg vet hva de øye, jeg vet hva de verje, jeg vet hva god du giver meg, jeg do jeg lesa, jeg vet hva de øye i hesen trimon. Og så øye og en større Guðbrands biblio og i kyrkjebø. Tan kyrkjan platt jeg være åpen og kunne fære inn her, men siden 2008-2009 har vi vært stongt, til det folk blir så lovlest. Lovlest, vi lever i sørste tog, det stender i Matteus 24 at det sørste tog skulle mennesken bli lovleis. Godleis. Det hva det jo. Jeg nevnte for der at Bibelen er Kjadal og Viktor, der vi kjenner ikke Kristus. Og der vi kjenner heller ikke at Jesus Kristus er kommet i kjøttet. Første Johannes brev 4, tror jeg. Du har der andre antikrists. Men den rette Bibelen, hun sier, and every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. Så her stender come in the flesh tverrferer. I vers 2 stender hereby know ye know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. Så stender atter. Og hette hebraiskt at gjøre så at endur teka alt, at ikke utleta, men teka alla parstar vi. Hette hebraisk hugsan, sjalt Johannes skriver i griskon. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. Først James 3-4. 2-3 manje. Her er jeg kjenna til anda Guds. Hver ande som jottar at Jesus Kristus kommen ui kjøtenon av gode. Og hver ande som jottar ikkje at Jesus Kristus kommen ui kjøtenon ikkje av gode. Så vi har en anda som ikkje jottar at Jesus Kristus kommen ui kjøtenon, så han ikkje av gode. Fjernand og nekkojasten her, så det som du sier ikke av gode. Du tar avnåttet at Jesus Kristus kommet i kjøtten. Og det det som hinner på å gjøre, derfor jeg viser der. Men la meg først ikke her. 4-2-3. Derpå kjente i Guds ånd. Hver ånd som bekjenter Jesum Kristum at være kommen i kjøttet, av god. Og hver ånd som ikke bekjenter Jesum Kristum at være kommen i kjøttet, ikke av god. Sagt vers stender Jesum Kristum at være kommen i kjøttet stender vers 2. Jesum Kristum at være kommen i kjøttet stender vers 3. Tverrferer stender akkurat det samme. Det hatt du skal virkjenne. Og det akkurat hatt og ikke annet du skal virkjenne. Du må hatt alt være rett. Jeg kan prøve å lese tekst. Daran sollt ihr den Geist Gottes erkennen. Ein jeglicher Geist, der da bekennet, dass Jesus Christus ist in das Fleisch kommen, der ist von Gott. Und ein jeglicher Geist, der da nicht bekennt, dass Jesus Christus ist in der Fleisch kommen, der ist nicht von Gott. 100% rett. For det synes jeg her, Satans bibelen har sagt Satans bibelen har sagt Satans bibelen har sagt Første Johannes brev 4. Av hesten kjenner vi, eller tid, Guds anda. Og en hver ande som vi kjenner sier at Jesus Kristus kommer i holdet, fra gode. Rett så far. Og en hver ande som ikke vi kjenner sier Jesus ikke fra gode. Piss. Første Johannes brev 4. Av hesten kjenner tid anda Guds, øyne hver ande og jottar Jesus som Kristus, kom han i holdet fra gode. Ok. Men øyne hver ande som ikke jottar Jesus ikke fra gode. Tar vi her vi nokte at Jesus Kristus kommet i kjøttet. Tar sier at hvis du bare vil kjenne Jesus, så det fra gode. Ja, så Jehova vittne fra gode. Så New Ager som vil kjenne Jesus fra gode.
Hesar Bibelen sier at du skal virkjenne at Jesus Kristus kommen i kjøtenen. Så du en ande, den ande som taler i tær fra gode. Hesar seta et hagre krev. Hesar hava tattare meskar. Hesar åpna meskanar til å fevna kvønn og en godløsing. Tøy hetta Bibelen kja bispe, og Bibelen kja babsen, noen som sier at du kan ikke missa frelsene. Hvis du vil i kære nå, heter Guds Bibel, som sier til at du må takke opp krossen dagliga, og du skal virkjenne Jesus Kristus komnan i holden. Det det som ikke så vel. Forspråkaren for Hesumhavn Bibelen, Bergur Debes Johansen, yogamæveren, og Jakvan Zakariasen, han hadde her nosshatt i havn som blastemplar sodomi, ved at i allmennon fjellmidlun sier at det ikke galt ved affæra av konsert og en sodomitter. Og halde alla sånne møgn og tann veien, og signalera til for alle fyrir falskje, og omgang blir skylda fyrir det. Tar kunne bare standa ved hessen Bibelen her. Hette hva tar gjør det av, hette det som tar av uiser, tar hessen mennesker slett ikke av sannløkene. Iver høver alt døyles ikke. Tar skulle nok forsvære det her. Og jeg har det så i munn i hjärsta, at jeg kan ikke hava vi slukka menn at gjera. Jeg får ikke møte til dem. Jeg lurer ikke etter til å tale dem. Jeg halder dem til at det her. Hette likelen til munna styrke. Nu det åpenberingen 8:4. And God shall wipe away all tears from their eyes. Åpenberingen 8:4 fyrir King James. Og Gud skal torska bortur öll tår fra eion torra. Gamla danska. Og Gud skal aftørre hver tåre av deres øyne. Luther. Und Gott wird abwischen alle Tränen von ihren Augen. Gott. Så det er og han skal torska kvørst tår av egen tårra. Har du nekra mån? Har du ikke nekra mån? Hinna skjøtt og atler, og god skal torska. Her sender bare han. Hvor han? Antikrist, Lucifer, Satan, Dretjen, Paven. Han skal torska kvørst år av egen tårra. Han. Jeg skal ikke om her. Jeg skal ha en bibel som kvørst år rødt. Og det ikke bare hentan. Hentan stender ikke bare, hun flyter ikke bare ansomhet. Nei, Jesus henger sammen. Hette reformationsbibelen. Reformationsbibelen. Og fremetter. Og det ikke bare Desiderius Erasmus fra 1516. Det ikke bare, han leier grunnterlig, men her var det ærer som arbeidet videre. Robert Stefanus, kallet han egentlig Robert SDN. Han gav ut en utgave av Textus Receptus i 1512. Så kom en kalvinist som Theodor Beza. Han funn på seg det samme videre. Og i 1598 gav han sånne en funn på seg utgave ut. Det var henne som King James tøyerne brukte. Men det var tøyingen tja, det var griske teksten tja, Erasmus som Luther brukte. Tøy onkel luttle moner av her, men det samme bibelen. Men hentan røynast og best. Men så i 1633 du ta gau tvær brøver ut og en endelig funn på seg utgave av Textus Receptus, men hon nästan lika som Tanja Theodor Beza. Men den godt for at har for en forlengt. Du god du ikke valgt å bruke torre utgave. Nei. God du valgt å bruke utgaven av Theodor Beza til søyna bøk som hentan. Og heimsmalig enda tøyeren fra reformasjonen i av
til Jesu Kristi afturkomo, og vi er inn i tusenarrøkje, vil det henda bøysen her. Det forteller jeg der. Gjør så vel. Brøvene som vi sier til og eller våre Elsevier-brøvner, som gav ut en utgave 16-33. Samme gjør. Og nå er vi kommande. Det eneste som er vi kommande, det er denne bøysen her. Det er det eneste. Hever du hese, og hese av føreskund, det heter en utgave av hese av føreskund. Du finner en gammon her. Du kan leita i 1000 timer. Og lykka. Og den utgaven som nå er ferdig til prentingar, hon er bare en edling av hese her. Henda var rødt, men nå er hun pofrui. Først po er blåst av. Alt blåst av. Ja. Det som nu skal lesa til Åpenbaringen 21-24. And the nations of them which are saved shall walk in the light of it. The nations of them which are saved. Førska, og tjauernar av tøymon som frelst, skulle gengu i ljós hansara. Ja. Halleluja. Tjauernar av tøymon som frelst. Åpenbaringen 21-24 i det gamle danskolen. Og folkeslagene av de frelste skulle vandre i dens lys. Folkeslagene av de frelste. Det er til de frelste som kommer hjem. Inn ut han nudja stegen til han tåser om nudja Jerusalem her. Det er som skulle genge ljøshansere. Hvor er ljøshansere? God og lampe. Det varst du vel. Spyrja bort. Luther. Und die Heiden, die da selig werden, wandeln in dem selbigen Licht. Dem selbigen Licht, ja. Og der tjaunar som seligar vera, saligar, at det vil si selar, det vil si frelstar. Det vil si selur, det vil salna gjerra, selig, hadde tokst. Så sånne skilja torskar hadde åri her. Det vil si selig til å være selur. Det som utlendingar tar seg halpen om å være frelstur. Og det er mest hjaltur. Hjaltur. Hva sier så heser? 21-24, hva sier det her? Og folkesløyene skulle genge ljøse hansara. Bare folkesløyene. Folkesløyene, det var så alt folkesløyene. Det var ikke så. Vi så ikke til det gamle testamentet, det var sånne tjauer som slett ikke kom å bodja seg for Kristi på denne veien. Det har en fri vilja. Men vilja det ikke bodja seg for Kristi, så vil han ikke regn her. Så kommer det å loja torsk. Svalt og torsk. 21-24. Folkesløyene skulle genge ljøs i hansara. Det som tykker etter her, det er tver sataniske perversjoner av Guds år. Det som her tykker etter, det er Guds røyne av varvøyda år. Og jeg kunne tidje 100 av oss bøkstavlige av ørendøm, og nå har jeg bare valgt ut 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, her er lov i øtlanda. 12 dømer her som jeg tidje her, bare tilfeldig i tvørste jøgn. Tilvildarlige tvørste jøgn. Nudja testamentet bare. Og jeg kan godt gjøre andre dømer, jeg kan godt gjøre andre innsluknande som er det her. Enda lest, folk tømmer ikke etter det, det er det som er. Men ja, jeg synes ikke det er nok til å vite at det her heter ikke Bibelen. At det er ikke Bibelen. Heter Bibelen. Det er akkurat her. Det gjør dere skilja. Det forteller dere, altså. Jeg diskuterer ikke noe som helst. Jeg har ikke diskuteret. Jeg har sannløkene. Jeg forteller dere han. Og hvis du ikke hører han, så venter man vi frete og gengjast det. Ikke så vel. Så at snakk om å være ekstremer. Jeg halde ikke til å pettig ekstremt. Det er slett ikke ekstremt. Det er ikke annet enn rymelig. At jeg
halde avvigelige fast vi føreske King James og ensko, som av til retta teksten, fra røttur støvnen av gjørene, landafrøyelige, fra røttur støvnen av gjørene, troarlige. Og i Antiochia var en sterk kyrkja, som Paulus og Timotheus og Silas ganska styrstu og lærdu i 2 år, og som da kom atter til hver for tøy det veri en tro på åra fyrir. Der stender Paulus, han kom atter til Antiochia, og han først var han her i 2 år. Her har han kanskje sitt og skriva. Her har han kanskje sitt og skriva først. Eller her har kanskje negv brøv, av hans brøvun veri gøymt, varvøyd, av folket som har ikke vært kettarer. Det har vært en sterk, sunn kyrkja. Og en annen sunn kyrkja var åpenbart i Efesus og Philadelphia. Særlig Philadelphia. Men Alexandria, nei. God er ikke varvøyd 7 år i Alexandria i Egyptalandet. Han kallar han kallar folk ut ur Egyptalandet. Han kallar Egyptaland för tralldömshuset, för eldovnen, jattenovnen. Är du i Egyptalandet så är du i tralldöme, så är du värsligur. Andalesa. Men Antiochia og Byzantium, til herfra og i det første griske handritene kom til Europa, til Paris, til Cambridge, til Oxford. Og her ble de systematiseret i samleid vårt. Og den første at jeg var en prenta utgave av samleid griske Nye Testamenten, det var så. Til han selv Desiderius Erasmus fra Rotterdam i 1516. Ja. Jeg var ikke at jeg have, og det meg så størst rujtømme. Jeg vil bare hava samfunnet med folk som vi kjenner dette. Vi kjenner du ikke dette, så kan du skutja meg, og jeg færre visselig jeg skutja til. Du blindur, bortur, elskar ikke Guds år. Og høyre du sannløkan øyne for 2, for 3, for så gjev de opp til denne blindtøyd, denne bortøyd, og denne vannvering av Guds år. Vi tar ikke kjem anda. Kanskje kjave nekka vi til gjerra. Men det folk som vil kjenne King James som Guds år i fargen? Det det. Det bare nok så spjatt. Og tar med mandlar og et eller annet enn til å røysa seg. Ongen gjør seg til kjenner. Anker hendingal drumpur inn i lintene, det var ja, King James sier røysene. Men tar behandla, tar tåsa som om hun slett ikke kom ut av føreskånd. Det var en for lustad etter en talar i havn. Og en drumpur stod her talar i. Og så siterer jeg en enske King James. Jeg gjelte ut, hun tøtt til førest. Og så vil man råkna som bortur. Nei, jeg vet hva jeg bort. Kokk bort, altså. Da jeg setter meg ned og leser i først King James, så har jeg lykka størst avlitt av at hvert år som jeg leser er rett og ettfærande, som om jeg leser enske King James. Ja, men jeg har selv vært i jøknene, 16 for Nye Testamentet, og 14 for gamla. Nå 11 for gamla, og han går rettleser 3 for 3 gamla. Ja. Jeg lytter hvert år. Jeg vet at det er ettfærende. Jeg vet at det er rett. Jeg kan slik lese henne Bibelen her. Ja, jeg vet at det er fullkomlig ikke skil og nøkron. Det er ikke høyleier. Det er vannhøyleier. Det er pervertereier.
nere i Alexandria i Egyptalandet av gnostikeren, som ikke tror på likamlige opprøst. De tror ikke at Jesus røys opp likamlige. De tror at Jesus røys opp som en spøkelse. Heldig du til så er det ikke frelster. Du kan ikke være frelster. Det er ikke noen opprøsten at de med ganger atter i anta, eller i hamfer. Det er ikke noen opprøsten. Vi trykker på opprøsten likamsins og lov om over. Tror du ikke så er det ikke kristen? Det sier bare i Bibelen Chadal og Victor før Petra tror jeg ikke at han røys opp i andan. King James sier he was raised eller quickened by the Spirit. Luther sier durch den Geist. Og gamla danska sier ved ånden. Vi brukar andan altså. Først kan King James sier sjående. Han var livande gjør det av andan. Hele anden livande gjør det Jesus. Og han røys opp. Hvordan røys han opp? Han tar vidt av vidt. Likamlige. Tar noe vi han åt. Bare stokte han fisk og hundens køk, så får han opp til himmels. Likamlige. Tog han bare soner gods og menneskesoneren. Og hvis det soner gods han ser goddomlige suja, ganske mer enn hans mannlige suja, men han er en mannlige suja, han er mevor og han er god. Soner gods han bøkstavlige soner gods, men øysten til at han er menneskesoneren. Det en av oss personer. Hvor er menneskesoneren? Det er Jesus Kristus. Og han er øysten soner gods. Men han er menneskesoneren til han var gitt den hellige andan og båren i heim av jomfrudne Mario. Og i tog likamene fører han opp til himmels. Men at han er kommet ui kjøtten, merker til at han er en evig person, øysten ui kjøtten. Han var i himmene, ui kjøtten, og han kom til gjerrar ui kjøtten, og han fører opp til himmels ui kjøtten. Jeg tror et løndarmal kan man sige, jeg vet ikke. Men les Johannes 3:13. La meg lese det for deg. Johannes 3:13. Og ungen mever hever stig opp til himmens, utan han som kom nyer fra himne, enn ta menneskesåneren som er i himne. Ungen mever stig opp til himmens, utan han som kom nyer fra himne, enn ta menneskesåneren. Hvor er menneskesåneren? Det er Jesus Kristus godkommende kjøte. Det er den fysiske parten av Jesus. Det er at han er menneskesåneren. Han er menneske. Hvordan er han menneske? Og så er han soner til et menneske. Ja, han er soner Mario. Så er han menneskesoner. Hvor er han soner Guds? Det er god, er han sånn feir. Så er han soner Guds. Ta han var giten, ta han kom i kjøttet, så gæt hele anden han, og i løymørene av jomfrunne Mario. Men med han var gjør, så var han også i himne. Begge som soner Guds, og som menneskesoner. Så i himne er alt evigt. Halleluja. Og så er han ferdig opp til himmels. Og så spør han, hvor måtte han ferdig opp til himmels hvis han langt var her? Spør ikke meg. Det er fra okkara perspektivet. Fra okkara perspektivet får han opp til. Han var tidsen opp til. Ja. Det er det som stender Guds ord. Jeg lærer det ikke falskt. Ja, men for søren, jeg vil ikke engang lære meg selv falskt, og jeg heldur til. Jeg lærer det akkurat det som stender skriva. Hvis du dår å lese, så gautekker du det. Ting skulle ikke tolkast, det skulle skiljast. Folk som tog som at tolka er ikke et bibelst år. Det finner det ikke, nekkast i Bibelen at vi vera oppfordra i, eller stola i til at tolka Guds ord, omkastene. Hadde et ord fra de lærde knokkene. Det eneste vi vera stola i til,
det at studera. Trøttur det. Det var nøds I fyrra dagen, og hver var I kjør. Lorvig og Gøto. Jeg har samlet resten sammen vi tog som jeg fikk fra Charles. Jeg fikk en eske fra Charles. Og det ble til 16 påser. Så jeg har en sindra bøyd ut. Så har vi sittet og dalt til sunter I 2, så at det bare 8 Nya Testamentet I hver en påse. Det vil si at det som hus, bare her og der, ikke høyla bygder, bare omkring gøter her, så det er bare gengande. Og til få 8 Nya Testamentet, og vi øyner traktat I. Som en liten jævla gav fra tjura. Jeg tjekker några gøter tjur, og I myskri her, tjekk meg til Jack mer til en postkassa. Så öppnades horden här och med snackar I telefonen. Så hur det till när det heter bara säger. Jag kortar och postkassan. Och så hörde han snacka I telefonen. Han säger det var sån här Ronavik. Ronavik. Och det akkurat vad det så höjtningar där I några gott huxa. Sån här Ronavik. Inte vad det. Allt det där gött tröndar harka li här. Ja. Det kristen så det da. Men jeg har mine ivamal. Hver kristen her. Det helt sikkert. Det ikke kristen til det her var godt og trønt av bydja. Han løydel tro på jeg bydja til det eneste vøyt. Men de må være døpter, annars hadde jeg der til muslimer. Nå, men vent og blive sånn kristen. Det det eneste jeg vil si at jeg kunne. Jeg ikke tykker alt godt. 17. Timotheus 2:15. Studera at søgna til sjølvan virkjentan I for gode. Og en verska mann som tarvast ikke skammast. Rattliga døylande suntur sannløksåre. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Så du, jeg har tøyta så lykka at jeg kan citera då enskon, og jeg voikust al jævare enskon, og det bare akkurat lykka. Det har vært stått litt at just under Bibel vi til enska teksten øremein og til føreska hinnemein. Ja, så har jeg faktisk haft det svart på kvitt at det lykka. Ja, hvor skulle det til? Hvor kunne det ikke kjøpe seg en enska King James og ha det føreska øysene? Altså borta der. Hvor kunne det ikke ståle på at jeg har gjort det ordentlig? Hvor kunne det ikke trykke om å ta I side om det? Og hvis døme. Whatever. Ja, jeg minns ikke hva snakker jeg om det, men lukka minns. Hatt så til. Jeg sier slått for det. Og derfor er jeg når til klaksukar og fuglafyrer. Jeg har 14 påsar etter. Det så vel. Og I morgen også nu. Morgen for alle med sora tvører. Dupp. 8-3. Man hører ofta en godspottar av lorst enda klottar skia. At ja, men det gjør ikke om det ikke stender god her, det stender ærestende, altså, til andre vers I Bibelen som viser Jesu Kristi goddomløyga, til andre vers her som det stender Kristus, og come on, det ikke så farligt. Hadde forkastligt at ta seg sånn her. Jo, det akkurat så farligt. Det akkurat så farligt det Så du tar I reformasjonen hadde så mye forstand at tar ivervi av støyene som skriftene kom fra. Tar kjent Antiochia og Byzantium. Tar kjent søvna om de støyene her. Og så samsverige mittel at hev av handryton, her sier at loika,
Det viser til at de som har handfær i hese handrytene har haft største viringa gjør. Og så finner der 44 handrytene i Alexandria, og ikke 2 ons. Det er alt hver sin vei. Du finner ikke 2 ons handryt. Tar heva 2 som der hadla seg at til Vatikanus og Sinaiticus. Og i middelen teipai jo over 3000 feiler eller måneder. Bare i Nya Testamentet. Vesentlige måneder. Men og i Textus Receptus fra Antiochia og Byzantium her det vårt 8 år hver jeg blæser i. Du sørst her, at det Luther og King James og Kong Christian satte, der Bibelen jo lykka. Fullstendig lykka. Det er som jeg har vist der, råkner vi at folk helder til at denne Luther-Bibelen kommer. Ja, at det sikkert bare en oppdatera Bibel, akkurat som New King James, som overhøver sier en King James. Nei, den her Luther-Bibelen kommer. Hvordan skal jeg gjøre det her? Ger? Så står det her. Nach der deutschen Übersetzung Dr. Martin Luthers unrevidiert von 1545. Etter tysk omsetting Dr. Martin Luthers avbrøtt, avrevidera. Onge greit hødd enda tøyerinnar hever sjongleret til så til, heter avrevidera. Hette så som 3 utgava vær til Martin Luther. Jeg halte en gav sinna første ut i 1526, og så nøkker 30 ut landa, og så den sørste i 1545. Og da han i 46, ja? Jo, han døg i 46. Han døg i året etter. Han fører en lenge røyse, og det var så kaldt, og han var illa fyr fysisk til forveien, og han ble sjukur, han ble sittande, og hokna, ble sonjarliggjande, og døy så. Forholdsvis ungur. Ja. Det vil bare si sin her tingen her, just vel.